Kraftsituasjonen i Trøndelag og Møre og Romsdal har vært et brennhett politisk tema helt tilbake til 2005-2006, da Høyre fremmet sak om en handlingsplan for kraftsituasjonen i Midt-Norge. Hadde daværende olje- og energiminister Odd Roger Enoksen holdt lovnaden om å komme med en sak til Stortinget om en slik handlingsplan, hadde det svært trolig at vi ikke hadde hatt den kaotiske situasjonen vi ser i dag. Det er svært beklagelig at det fremdeles ikke er lagt fram en slik sak for Stortinget. I Midt-Norge er det i dag stort behov for å styrke overføringsforbindelsene både fra andre deler av landet og fra Sverige. Det er også et stort behov for å styrke den regionale kraftproduksjonen både for gasskraftverk og for fornybare energikjelder. Det er en kjent sak at den planlagte forbindelsen mellom Ørskog og Fardal har blitt forsinket på grunn av sterk lokal motstand mot den nye linja og lang saksbehandlingstid i regjeringen. Har regjeringen fulgt rådene fra Høyre og andre partier om en bedre nettpolitikk, med større vilje til å bruke kabling som avbøtende tiltak, kunne vært spart mye tid. I 2006 lovet daværende olje- og energiminister Roger Enoksen at den nye forbindelsen skulle være på plass innen 2011. Nå sier regjeringen at den tidligst skal være på plass i 2015. Det betyr at befolkningen i Midt-Norge må belage seg på enda flere vintrer med skyhøye strømpriser. En viktig faktor for å sikre tilgangen på kraft i Trøndelag og Møre og Romsdal er større regional kraftproduksjon. Industrikraft Møre i Elnesvågen er et godt eksempel på hvordan kortere strøm kunne avhjelpe situasjoner med stort kraftunderskudd i regionen. Det er ufattelig å ha vært vitne til hvordan denne regjeringen har slått beina under en slik spennende og framtidsrettet satsing på energiproduksjon i et underskuddsområde som Midt-Norge. Regjeringen har sagt nei til nye gasskraftverk i Midt-Norge uten CO2-rensing, på samme tid som den ikke vil finansiere kostnadene som en slik rensing medfører. Det er et godt eksempel på at den rød-grønne regjeringen gir med den ene hånden og tar med den andre. Høyre mener at det første fullskala anlegg i Norge for CO2-rensing, finansiert av staten, bør flyttes fra Mongstad til en bedre egnet stad, og har pekt på Midt-Norge som et naturlig område. Høyre mener at regjeringen altfor lenge har låst seg til prosjektet på Mongstad, og at det har bidratt til å svekke kraftforsyningen andre steder i landet. Dersom fullskala rensing og gasskraftverk i Norge skal realiseres i løpet av de neste årene, må det skje en annen sted enn på Mongstad. Lavslippsutvalget, professor Jørgen Randers, har også lansert tanken om å flytte prosjektet for fullskala fangst og lagring av CO2 fra gasskraftverket på Mongstad til et nytt prosjekt. De peker også på at et aktuelt alternativ ville være Industrikraft Møre sine planer for et gasskraftverk i Elnesvågen. Industrikraft Møre søkte 1. desember 2006 om anleggskonsesjon etter energiloven sine bestemmelser. Søknaden ble avslått av NVE den 5. mars 2008. NVE innrømmer i avslaget at kraftverket ville kunne bedre den regionale og nasjonale forsyningssikkerheten. Den 8. april 2008 klaget Industrikraft Møre på NVE sitt avslag innenfor Olje- og energidepartementet, og OED ga den 20. august 2009 Industrikraft Møre medhold i at klaget på NVE sitt vedtak om avslag på energikonsesjonen. Konsesjonen fører CO2-håndtering fra dag 1. I desember 2010 la Industrikraft Møre i samarbeid med Siemens fram en løsning for OED for gasskraftverk med integrert CO2-fangst. Tilbudet for Siemens er på ca. 5 milliarder kroner. Kostnadene for renseanlegget er anslått til 2 milliarder kroner. Det er verdt å merke seg at regjeringen anslår en samlet investeringskostnad for et fullskala fangst og lagring av CO2 for kraftvarmeverk på Mongstad til omtrent 20-25 milliarder kroner. Det er stor forskjell på pris på 25 milliarder og 5 milliarder kroner. I en pressemelding fra Industrikraft Møre fra 22. februar i år blir det kunngjort at på bakgrunn av negative tilbakemeldinger fra myndighetene har styret i Industrikraft Møre besluttet å legge videre arbeid for et gasskraftverk med produksjon av kortreist kraft i Fræna på is. Jeg skulle ønske at vi kunne legge denne regjeringen på is, slik at vi kunne få løst både utfordringene med kortreist kraft i Trøndelag og Møre og Romsdal, og på samme tid få prøvd ut det første fullskala anlegget for CO2-rensing i Norge. Det vil også være det raskeste bidraget for å løse utfordringene med kraftunderskudd i regionen. Så vil jeg ta opp de forslagene som flertallet i komiteen har lagt fram.